Se for deg enkelhet i en kompleks verden. Se for deg klarhet i utydelige omgivelser. Se for deg stabilitet i en verden i endring. Se for deg EY. Vi er verdensledende innen revisjon, skatt, transaksjoner og rådgivning. Med 175 000 medarbeidere over hele verden. I Norge er vi 1700 revisorer, konsulenter og øvrige spesialister, fordelt på nærmere 40 kontorer i hele landet. Fra Tromsø i nord til Kristiansand i sør. Vi ønsker at alt vi gjør skal bidra til at næringslivet og arbeidslivet fungerer bedre. For våre medarbeidere, våre kunder og samfunnet vi opererer i. Tilsammen sørger vi for at bedrifter får en bærekraftig utvikling. Tilliten øker, investorer forstår bedrifter bedre, organisasjoner fungerer, og myndigheter fokuserer på innbyggernes beste. Det er dette vi mener med Building a Better Working World.